Objective Taser has been lost. Objective Anton taken. Werfer Handgranate! Objective Gustav has been lost. Objective Friedrich is ours!
Anton has been lost. We have now taken objective Berta. Come on.
Laser has been lost. Objective Doorrise Hours.
Nydelig.
Kom igjen. Hvor er du? Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt å stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. Vi burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Skynd deg! De er her! Skynd deg! Det er et par skynd, det er! Flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer det. Thank you.
hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Thank you.